fin avslutning på et fantastisk teaterår. Det mye å feire, masse flotte nominerte og alle produksjonene I år egentlig. Så det jo en fest for å feire oss selv, alle sammen. Og det veldig gøy. Det som vi synes hyggelig at nominasjonene sprer seg over så vidt sjangerbegrep. Da. Altså det liksom alle tre scener og I ulike faggrupper og sånt, så det synes vi ekstra hyggelig. For Kristoffer har det vært helt vilt. En reise opp og ned I følelser. Ja, en sjelereise. Ja. Så stor som noen. Ja. Det jo første gang vi har blitt nominert til noe, så ja, det klart vi spente. Kjempespent. Absolutt. Ja. Selv om vi, som sagt, ja, vi har jo vunnet uansett følelse med å bare bli nominert. Veldig stas å se hvordan norsk scenekunst har virkelig løftet seg de siste ja, 5-8 årene. Og Hedda-prisen og kvaliteten på de nominerte viser jo det. Dette jo for alle oss som elsker teater og som så stolte av det Teater-Norge. Det både de foran og bak sceneteppet produserer gjennom et langt år, så dette en kjempekveld. Når vi legger til side tøysesnakk, så det helt fantastisk. Virkelig en ja, overveldende opplevelse. Det viser jo bare at alt Vidar tar I blir til gull. Absolutt alt. Sånn det når man får jobbe med komediens Mozart. Det alltid sagt. Ja. Det største jo å bli nominert, og så får vi se hva som skjer. Om det skjer noe mer, så det bare en bonus, og jeg forferdelig fornøyd med sånn som det akkurat nå.